kamp mot Island. Vi vant 3-0. Første set var greit, vi vant 25-8. Andre set var litt dårligere, 25-12. Siste set var 25-14. Alt i alt så var det en grei kamp. I kveld skal vi spille mot Finland klokka 6. Finland har ikke vært med på flere år, så det blir spennende. Vi skal gire på, og det blir en bra kamp.